også på fredager, da det ofte dans og musikk sammen. De avslutter alltid med sang og dans på fredager. Og det var det samme som jeg husker ennå fra min barneskole fra 7-12 år gamle. Det var høydepunkten i hver uke. Så i helgene så går du hjem, fornøyd. Jeg satt i skolebussen i halvtime, og da bare smilte jeg, ikke sant? Hva er lidenskap? Hvordan blir barn gode i matte og lesing? Og hva må til for å bli skikkelig ekspert i noe? Dette er 3 av mange spørsmål som dagens gjest er opptatt av. Han heter Hermundur Sigmundsson og er professor i psykologi på NTNU i Trondheim. I tillegg jobber han for at gode forskningsresultater skal bli tatt i bruk i skolen. Han har startet et prosjekt som heter Tenn Gnisten, og det foregår på Vestmannaeyjar på Island. Og her har han oppnådd kjempespennende resultater, og jeg må si jeg har fulgt prosjektet en god stund, og vil si at dette må da være fremtidens drømmeskole. Selv er jeg biokjemiker med en doktorgrad i kreftforskning, og det var naturlig for meg å ta med meg dette biologiske perspektivet da jeg grunnla Forskerfabrikken. Og det er da grunnen til at jeg hadde blitt kjent med Hermundur, fordi Hermundur er også opptatt av det biologiske når det gjelder læring og utvikling, og dette har vi diskutert nå i hele 16 år. Så hjertelig velkommen, Hermundur, til denne podcasten. Veldig hyggelig å ha deg her. Ja, takk for det. Ja. Og du er islending, og det jeg har lyst til å spørre deg om aller først, for å bli litt bedre kjent med deg, det er jo, hvordan ble du interessert i barns læring og utvikling? Hva er din drivkraft bak alt du gjør? Nei, det er et bra spørsmål. Jeg har vært veldig aktiv i idrett hele tiden, og var landslagsspiller i handball i før tida på Íslanda. Og så jeg var tidlig veldig utvikling i ferdighetsutvikling. Så hva gjør det noen spillere jeg var? Kunne både ta ulike typer skudd og finter, og hva er det for noe? Så er det alt, bygges det alt på denne repetisjon og treninger og øvinger som gjør meg så god. Og det var det som jeg sånn tidlig alder var veldig opptatt av. Og det egentlig fulgt meg hele tiden, og så var jeg veldig opptatt av også hvem eller var motivert disse folka til å trene så mye som du trenger. Sånn. Det var jeg veldig opptatt av selv, som toppidrettsutøver. Sånn, å finne ut hva er det treneren, er det miljø rundt dem, eller hva er det som gjør at man står på så mye som ofte gjør. Så det var utgangspunktet ditt. Ja, ja. Interessant, altså. Ja, ikke sant, og jeg tenker på det, allerede i tidlig alder var jeg som tenker på det med nivåer i ferdighetsutvikling, og prøve å tenke hva vi skulle lære deg et skudd, for eksempel hoppskudd, prøve å få den opp i krysset, ikke sant, så viktig i håndball. Hva må du gjøre da til å øve deg opp i den type skudd? Så det holdt jeg på med. Jeg var ganske god på visse typer skudd, men da visste jeg det var mye trening bak det. Ja, mye øving. Ja, mye øving da. Ja. Det tror jeg var sånn tidligste, sånn, og så var det samtidig litt senere opptatt av, ikke sant, ikke sant, jeg så det selv at jeg var kanskje det som jeg holdt på med, både i forhold til idrett og i forhold til ulike typer ferdigheter, ikke sant, jeg husker i matematikk når jeg var i videregårdsskolen, så var det eldste og kanskje det beste videregårdsskolen på Ísland, så det Menntaskólen i Reykjavík. Da når jeg skulle lære meg matematikk, så fant jeg ut at jeg var ikke like god i all typer matte, og jeg hadde mer sånn interesse for noen av matta der. Og for eksempel, jeg var veldig god i geometri, for eksempel, og algebra. Ja. Så det var det som jeg øvde mest på også, ikke sant? Så og kanskje kom meg ganske bra opp i matematikken i videregårdsskolen med den gode kompetanse der. Ja. Og så kanskje øvde jeg litt mindre på det som jeg ikke var så god på. Så det var også sånn i forhold til videregårdsskoleopplæring, så husker jeg det spesielt med matematikken. Ja. At det var hvordan jeg var ganske god i noen deler av det. Noen deler av Ja. det. Og det var det du øvde på. Ja. Så dette tok du med deg inn, og jeg har jo sett på fullt forskningen din nå i mange år. Og jeg tenkte vi skal ta utgangspunkt i dag med noe av det siste du har gjort de siste 5-6 årene. Og det er da et prosjekt du har gående på Vestmannaeyjar på Island. Og det synes jeg bare er så utrolig spennende, og jeg ser at der har du jo egentlig flettet inn alt du har forsket på frem til da. Altså alt du kan er jo på en måte en del av dette prosjektet, og det er jo en helhetlig tilnærming til å forandre en skole egentlig, og bygge pedagogikken på nyeste forskning innen kognitiv psykologi.
Og jeg lurte på om jeg skulle bare først fortelle lytterne nå hva en sånn timeplan i grove trekk på første klasse, og så kan vi utdype poeng for poeng sammen. Og da det sånn at før lunsj så har de hver eneste dag fysisk aktivitet. Det helt essensielt. Og så har de grunnleggende ferdigheter, og det da lesing i første klasse, og etter hvert også regning, matematikk, i maks 35-40 minutters økter. Og så har de 10-15 minutters pause mellom hver time. Og etter lunsj så det en treningstime hvor barna skal få riktig utfordring i forhold til akkurat der hvor de og de svakeste får også hjelp av spesialpedagog. Og så det i tillegg da en lidenskapstime hvor de kan få velge selv hva de liker å drive med. Så nå tar vi dette her trinn for trinn og snakker gjennom elementene og hvorfor det på denne måten. Og da tenkte jeg skal starte med fysisk aktivitet. Hvorfor skal barn ha det hver dag, og hvorfor før lunsj? Ja, det flere grunner til det. Det ene av dem at fra jeg var i skolen, da startet vi 8:30 og jeg var ferdig 12. Hele eftermiddagen var det, etter lunsj var det leka seg med barna, andre barn, og så kanskje gjøre litt lekser og sånn, og det nærmer seg kveldsmat, ikke sant? Så i dag, med Reform 94, 6-årsreformen, så starter vi 6 år i skolen. Vi ikke 9-års grunnskole, vi 10-års grunnskole. Vi har også lagt til ekstra timer, så det da egentlig ett skoleår i timer. Så til fra jeg var i skolen, har vi lagt til egentlig 2 skoleår for barna. Så egentlig for spesielt gutta, på grunn av testosteron, da går det tilbake til biologien, så vet vi at skoledagen i det lengste for dem. Og spesielt at de ikke i stand, og selvfølgelig aktive jenter også, det bra for alle barn, ikke ha lengre timer enn 35-40 minutter, og til å korte ned den lange skoledagen, så da må vi ha mer fysisk aktivitet. Det også til at de får litt ut energi, vi vet at fysisk aktivitet veldig bra også for trivsel. Det går noe med vår humor og hvordan vi har det. Så det var det som var det. Ikke at vi skal bedre motorik eller bedre fysisk form i utgangspunkten, eller bedre noe med kognitiv ferdigheter. Det vil vi vite at det vanskelig å finne sammenheng der. Men vi vet at fysisk aktivitet bra for ro, konsentrasjon og ikke minst trivsel. Ja. Og det var spesielt tenkt at da skulle vi starte tidlig, i første eller andre, tredje time, så at de får denne timen, og da vet vi at forskning viser at det skaper ro og konsentrasjon 3-4 timer etterpå. Det spesielt gjort å skape også denne trivselsfaktoren som det har med å gjøre. Så leste jeg altså også på fredager, da det ofte dans og musikk sammen i den timen? Ja, fordi da slår vi sammen egentlig fysisk aktivitetstimen og passionstimen, eller lidenskapstimen, og de avslutter alltid med sang og dans på fredager. Og det var det samme som jeg husker ennå fra min barneskole fra 7-12 år gamle, at det var alltid, og det var høydepunkten i hver uke. Så i helgene så går vi hjem, fornøyd. Jeg satt i skolebussen i halvtime, og da bare smilte jeg, ikke sant? Jeg var så fornøyd å ha tatt den sangtimen og den dansinga. Det var gøy. Det gjorde vi ikke på Grefsen barneskole, hvor jeg gikk, altså. Men det høres jo fantastisk fint ut, og det at du har med deg det som det siste minnet før helgen, og så tar du med det på mandag morgen. Ja. Så det også sikkert en god effekt der, da. Ja, og det det som jeg hører fra lærerne, for eksempel, å ha disse både kortere timen og den fysiske aktiviteten, for eksempel, hver dag, du har 2 timer gym, og så det 3 timer med ekstra fysisk aktivitet. Ja. I uka, og det styrer det allmennlæreren, og da har han fått program på Island, har vi nemlig vi har faglige idrett som styrer egentlig gym og svømming, og da har de hjulpet oss med og allmennlæreren å gjøre program som de kan bruke da. Ja, så det programmer som også man kan bruke uten å være gymlærer. Ja. Vanlige lærere kan bruke det. Ja. Ja. Og det som hører fra både lærere og foreldre, de veldig fornøyd med det. Ja. Og ikke minst barna. Ja. Så For meg virker det bare helt opplagt når du sier det, at sånn burde det være. Ja. Jeg hadde også bare 3 timers skoledag de første årene på barneskolen, og nå det jo ofte full arbeidsdag for mange barn. Ja.
Men så det en annen ting dere gjør da, at det, for eksempel i første klasse, det eneste ordentlige faget, kan du si, skolefaget dere legger vekt på der på Vestmøy, det lesing, leseopplæring. Ja, det viktigste målet i første klassen for i hvert fall til sin grunnleggende ferdighet at de skal klare å knekke lesekoden. Alle sammen. Alle Det skal vil si knekke klare å lesekoden. lese ord, enkle ord. Ja, enkle ord, ja. Ja, og det da bygd på teorien og kunnskapen og den forskningen til både Stanislav Dehaene, som den fremste forsker i verden på hjerne og ferdigheter, og Heikki Litten, en av de storhetene i finsk utdanningspsykologisk det vil si, så han en av de store i Finland, han Heikki da, og det bygges på dem, at vi nødt til å knekke lesekoden, det vil si lære bokstaven og lyd, og få dem til det som vi kaller den avkodinga, til å kunne lese. Og hvis du ikke lærer det i starten der, så blir du analfabetiker, sier Stanislav Dehaene. Og nå det jo sånn at faktisk i Norge nå, så det slik at kanskje så mye som opp mot 30% av ungdommene våre funksjonelle analfabeter når de 15 år i Norge. Ja. Så dette jo, og nå har dere brukt en helt bestemt metodikk, og dere har også oppnådd enormt gode resultater, som publisert i vitenskapelig anerkjent tidsskrift nå. Ja. Så la oss først bare få selve den metodikken dere bruker i første klasse. Hva skjer når førsteklassingene begynner, og man skal starte leseopplæringen? Hva det lærerne gjør da? Ja, så jeg har allerede nevnt Stanislav og Lichtinen, som to veldig viktige forskere. Og så har jeg med Eriksson, en av de storhetene innenfor ferdighetslæring, og sett på enormt mange studier som han har gjort. Og han sier, til å kunne nøkkelen i forhold til ferdighetsutvikling og læring, det å kunne se at du må vite hvor ståa, og hva har skjedd efter en periode. Så da må du ha enkle kartleggingstester. Ja. Og det fant vi her i Norge. Hun Greta Ofteland, som var lærer i 40 år oppe i Hedmark, hun utviklet det såkalt bokstavtesten, og den testen slik at du kan måle hvor mange store bokstaver kan du lide til og navnet på, og hvor mange små bokstaver kan du lide og navnet på. I tillegg kan du se om du kan lese ord, lese setninger og lese tekst. Det 7 variabler vi kan måle. Det måler vi alt når barna kommer inn i skolen. Fra første skoledag så vet læreren, her han Ole, han kan 1 bokstav, Bjørn, han kan 29 bokstaver og kan lese. Det vil si da, og da Ole i den gruppen av barn, som i Vestmann 50 barn, cirka 5-6 stykker, som på det laveste nivået, og så vet jeg at Bjørn på andre siden, og han kan lese, og det kanskje 5-6-7 der også, som da. Og da det veldig viktig i forhold til både Eriksson, da har vi fått denne ståa, og så sier Csikszentmihalyi, en av de storhetene i forhold til motivasjonsteori, at da du nødt til å gi alle sammen riktige utfordringer. Det vil si Ole og de andre 5 stykkene rundt han som kan 1-2 bokstaver starte på skolen, de må få hjelp til å komme så opp i 19-20 bokstaver. Og da har du knekket lesekoden. Bjørn og de andre på andre enden som kan lese, de får straks å velge seg bøker. Da har vi sortet bøker på Island i ulike nivåer, og i Norge har vi disse bøkene på nivåer. På Island har vi ikke samme bøkene, men da har vi sortert bøkelærerne i forkant, så vi har 3 nivåer i. Og da bestemmer læreren hvordan kassa kan Bjørn gå. Det nivå 1, 2 eller 3? Og vanligvis det nivå 1. Så starter man å velge seg bøker, og de får ta den boka med seg hjemme og skal øve seg med foreldrene. De andre kan også velge seg bøker efter hvert, men da må foreldrene lese for dem. Og da har Heikki Litten sagt, ikke ta minutter eller tid lesøving, les denne boka med barnet, eller barnet les for deg, 3 ganger i uka, og så må du se hvor mange, og det viktig at hvis ikke barnet kan lese, så må vi lese for dem. Ja. Så da får vi, de som ikke kan lese ennå, de i hvert fall får oppleve bøker og det. De andre kan velge seg bøker selv, og da må de gjennom boka. Så det viktigste her, det som skjer straks i august-september, at vi vet nøyaktig for til lesinga
hvor stået til hver enkelt elev, og vi hjälper han der. Sånn Ole, og man kan bara 2 bokstaver, og han kan det tredje, så opplever han mestring. Og mestring utrolig viktig for de barna, uansett nivå. Som jeg sier, i forhold til SISMI, da må barna få riktig utfordring til å oppleve mestringa. Og hva ser vi mestring og belønning? Du opplever mestring egentlig, du opplever belønning. Det får vi dopamintilførsel. Får vi dopamin i hjernen, ja. Og dopamin veldig viktig gledeshormon, at du opplever noe som positivt for deg. Det også veldig viktig for læring, for det det som binder det på sinnavsnivå, på nervecellenivå, det som binder sammen nerveceller. Så det både viktig for belønning og læring. Så det fantastisk hvordan vi utviklet. Så det styrker læringen hver gang vi opplever mestring, så skjer det biokjemiske ting som gjør at kunnskap fester seg, og man får lyst til å lære mer. Ja, derfor det helt klart i oppgaver i Vestmannaeyjar, så sier vi klart ut ifra Stanislav, målretta, Stanislav sier da, fra det enkle til det kompliserte, du må starte med det enkle, og så må du gå videre. Så har vi SISMI, riktig utfordring for det ferdighetsnivå. Da kommer du i flow, du opplever mestring, mestringstro, og jeg kan følelsen. Og det viktig følelse av med seg. Uansett hvordan livet du på, så må vi komme barn og ungdom i det situasjonen at du opplever mestring. Og det så utrolig viktig for læringa og til styrkinga av nervecellene. Men det som jeg vet ofte en innvending, i hvert fall i norsk skole, da, det at vi kan ikke dele barn i grupper etter nivå, for da det noen som føler seg dummere enn andre. Hvordan fungerer dette her? Hvordan tenker man rundt det i ditt prosjekt på Island? Nei, det egentlig det gjør på den måten at det egentlig ingen som barna opptatt av å løse sine oppgaver. Så vi snakker ikke om det nivåene. Nei. Men de delt på en måte sånn som at lærerne vet hvordan grupper vi snakker om her, ikke sant? Og det kanskje trengs ikke å sitte sammen, men vi vet at hvor de står, og da får de oppgaver som passer for dem, ikke sant? Hver og enkelt. Så det litt arbeid for læreren selvfølgelig, men de gir denne gleden og mestringsfølelsen. Og det klart at for de som kanskje, hvis du tenker litt på at hvis du ikke gjør dette her, så kan du risikere at de som kanskje kommet kortest på vei, at de sitter der igjen, som vi ser, ikke sant, alle i 5. klasse, når vi har første egentlig virkelig måling i Norge på de nasjonale prøvene, så det 30% som sliter i matta og til lesinga. Og samme antallet ser vi i PISA, 30% som sliter. Så der sannsynligvis i folka, ungene, sitter hele veien. Så mitt motargument at jeg vil heller prøve å gi barna den opplevelsen av mestring og prøve å kunne uttrykke seg i forhold til den ferdigheten vi jobber med. Og da kan de, og målet mitt i Vestmannaeyjar og Kirkenesland, den kristeprosjektet, det å løfte alle. Og det å løfte alle betyr det at som vi har klart i nesten alle gruppene våre. Nå har jeg hatt 5 grupper i Vestmannaeyjar, i førsteklassinger, og 3 i Lindra skole, og alle knekker lesekoden. Ja. Og da målet nådd. Vi har klart å løfte de som har kommet kortest på veien når de kommer inn. I løpet av første skoleåret har alle klart å knekke lesekoden. Og det det utrolig viktig i forhold til littinen, så det absolutt nøkkel til å kunne ta neste steg som en øving og trening med å lese bøker, kanskje etter hvert som de kommer litt lenger, det å skrive, øve seg å skrive, og vi jobber straks med å skrive tekst, skapende skriv, de tegner bilder for eksempel, du bruker 1/3 av arket til å tegne en flott bilde av noe, og så skal du prøve å skrive om det, og det gjør vi straks i første klasse. Ja. De som klarer å skrive, og det kan godt være at de kan bare skrive is og eller jeg har is, ikke sant? Men i hvert fall, de prøver i hvert fall å tegne, og så ser vi om de kan skrive litt rundt det. Ja. Og det veldig motiverende for dem, og da det hver og en å holde på, ingen som ser hva han holder på med, men han holder på å tegne bilder, og så prøver han å skrive litt historie rundt det. Og det med økende ferdigheter i forsøk lesninga, så ser vi finere og finere tekster som kommer. Og det har vi også utviklet sånne kartlegging rundt det med vurdere denne skapende skriv, eller creative writing, som vi sier. Så det dere gjør hele tiden å kartlegge jevnlig, og så tilpasse undervisning etter det nivået barna har kommet på. Ja.
og se hvordan de utvikler seg. Og da tror jeg vi skal gå til den artikkelen som er publisert denne våren. Kan du oppsummere kort hva dere har oppnådd der? Var det etter 3 års opplæring i lesing og skriving på denne måten? Ja, det var den artikkelen som er publisert, det var efter 2 år. Ja. Da hadde vi gruppan vår i Vestmanna holdt på det som var kanskje vi, når vi hadde øvingstimen, straks efter lunsj, da kommer spesialpedagogen inn, så det er ikke bare 3 grupper og 3 lærere, det er 4 grupper og 4 lærere, og det er spesialpedagog som takker svakeste. I løpet av 2 år, skoleår, klarte vi å ha 83% av barna klart å lese og forstå tekst. I 10 skoler rundt Ísland, egentlig random selektert, 498 barn var det 52%. Så var det klart med samme testen. Så fra 52 til 83%. 83%. Ja, 31% flere barn i vår gruppa hadde klart å lese og forstå tekst. Etter 2 år. Ja. Ja. Tredje året, da hadde vi ännu 70% som ikke hadde klart det, og det, efter å snakke med spesialpedagogen, så var ofte barn, hun hjelper dem 4 timer, skoletimer i uka. Det var ikke nok til å kunne lese og forstå tekst. De hadde knekt lesekoden, men ikke tatt neste nivå til å kunne lese og forstå det tekstet som de las. Hvor mange barn var det, sa du? Det var da, som jeg sier, 17% av 50. Ja, 17% av 50. Ja, du er kanskje bedre i matten enn jeg, så Ja. du kan Så da setter vi inn ännu 1 år med opplegg rundt spesialpedagogen og disse barna. Ja. Efter det året var vi kommet i 91, jeg sier skåstrykk, 93% kunne lese og forstå tekst. Og jeg sier 93, fordi hun sa til meg, Hermundur, det var en gutt der, han kunne lese, men han svarte bare riktig på 2 spørsmål. Nei, 1 av spørsmålene. Ja. Han sa, han leser sant. Så hun sa at det er egentlig 93%. Og så jeg sier 91 er det som vi publiserer på, men 93% er som hun sa at med spesialpedagogen. Ok. Kontrollgruppa, det som var litt utfordringen med den, er at vi hadde 450 barn som var i til skole, 15 skoler rundt Ísland. Bare 401 tok prøven. Vi vet ikke hvorfor, det er alt anonymt på en måte. Vi får bare sendt hvor mange var i skolen, hvor mange tok prøven, hvor mange klarte å lese. Ja. Gutter og jenter. Og hva var tallet? 64%. Ok. Så Men det hvis du tar til 453, da er det 56%. Så jeg sier rett over 60% klarte å lese i kontrollskolene. Og det er samme tallet, og vi har i PISA nå på Island. 40% av ungdommene 15 år er under level 2 i lesinga. det er enda dårligere enn Norge, kan Ja. du si. 10% dårligere i Norge. Ja. Og 47% av guttene. Og 32% av jentene. Så det er nesten halvparten av guttene klarer ikke å lese og forstå tekst godt nok til å kunne for eksempel forstå Dagsrevyen eller kunne lese tekster rundt det. Så og det viser, da sier OECD, de som er under level 2 i PISA, i leseforståelse, vil ha vanskelig med å komme seg gjennom videregående opplæring, og vil ha vanskelig å komme seg ut på arbeidslivet. Og det synes jeg er egentlig ikke bra å tenke på. Så det vi ser tydelig her, det er at med en systematisk tilrettelagt leseopplæring, så knekker nesten alle lesekoden og kan lese etter 3 år på skolegang. Ja. Og det Unnskyld, Anna, men forskning viser det er 7% som skal ha litt vanskelig med leseferdigheter. Bare generelt efter ungdomsskolen. Det vi kaller ekte dysleksi på en måte. Ja, som har noen utfordringer biologisk sett med visual processering eller miksa sammen liten A og liten E og sånn. Så vi er nesten der på Island. Så det er på en måte naturlig at noen trenger enda lengre tid. Ja. Sånn er vi biologisk. Ja. Noen har det slik. Ja. Så gratulerer med de resultatene. Og jeg tenker her ser man jo hva som skjer da når du bruker vitenskapelig basert kunnskap inn i leseopplæringen. Men la meg da gå over til en annen ting dere har på Island da etter lunsj. Så har dere da lidenskapstimen. Hva er tanken bak det? Hva gjør elevene i lidenskapstimen på slutten av hver dag? Ja, vi kan si at det er sånn samme og med fysisk aktiviteten. Det er både kanskje
också till att korta lite ner den långa skoldagen. Där fann vi vet att hvis du upplever autonomi, det är att kunna välja ting själv. Det är väldigt viktigt för din trivsel. Och där tänker vi att vi har ett valg. De väljer på morgonen och kommer i skolan. Vad vill du göra i sista timmen? Och då har vi 5 till 8 aktiviteter. Det är lite efter vi har 2 skolor med och det är lite efter vad skolan kan tillby i hver klasse. Det går lite på lärare. Som första året för exempel, då hade vi första året i projektet, då hade vi musik. Hålla på musik, då kommer musiklärare in. Vi kan hålla på med maling och sånt, som många syns kämpaktigt. Vi kan hålla med mer sån kunst och hantverk, som är olika typer av kunst och hantverk, och så kan vi ha med snäckring eller slöjd. Vi kan ha med hängkunskap, extra fysisk aktivitet eller schack. Ja. Och det kan de välja och säga, jag ska ta maling idag. Ja. Jag ska måla idag. Och så väljer de, och de gläder sig hela dagen till att ta den timmen till slutet av dagen. Och vi ser det att det är fagen som de liker bäst, nu säger liker du. Hvordan liker du, og hvordan går det i lesinga, naturfag, matta, kroppsøving eller lidenskapstimen. Nummer 1 er lidenskapstimen for både gutter og jenter. Nummer 2 fysisk aktivitet, og så kommer lesinga. Så det är klart att de liker den timen och føler att de får det till bäst, upplever mestring i den timen. Och där menar jag att det är otroligt bra att ha det, plus att de får välja själv, ikke sant, som gör att det är extra bra för dem. For da føler de seg litt sånn at de har litt selvbestemmelsesrett over skoledagen sin nå, kanskje? Ja. Och det, ikke sant, där är sista timen, och där går de förnöjt hem. Ja. Och det är mål, ikke sant, och det som vi upplever, och vi ser också, det är en annan studie som är publicerad, där ser vi det, att det är det högre trivsel än i kontrollgrupp. Så det är det som jag väldigt, och de trivs bättre i skolan, och det syns jag var kämpaktigt så också. Er det sånn at de positive følelsene som blir vekket i den timen også kan da på en måte smitte over på resten av følelsen av skole? Ja, jag är inte tvil om det. Att det är bara att du gläder dig till att gå i skolan dagen efter och speciellt att kunna välja, inte sant, och få välja. Och som är aktivt, efter 2 veckor med projektet så ringde han till mig, assisterande rektor, och sa Hermundur, vad ska vi göra? Det är en gutt som väljer på 2 veckor. Som väljer bara malinga. Vill bara malinga. Så la mala. 6 år gammal. Ja, bara fortsätt med det. Okej, det var grejt. Han får lov å male. Ja. Så Ja. det var så i bägge skolorna som vi har med, det vill säga Vestmannaeyjar och Lindvarsskolan i Kópavogur, är det alla samman som är kämpefornöjt med lidenskapstimen. Och det är bara det. Så det är så fin måte att få både integrera kunst och hantverk och dessa fagen som är kanske mer såna skapande fag att få det in så och de kan välja att vad de vill göra detta här. Och så har vi snackat nu nu ska vi snart i 6:e klassen och nu är vi att tänka på ska vi börja närma oss lite kanske såna fagområden som kanske snäckring slöjd, ikke sant, och kanske elektrik ikke sant, eller något med hår eller fri, kan vi närma oss lite disse fagen efterhvert nu. Så där är samtalet med rektorn på Island nu, kan vi komma oss lite hen, och då må vi kanske ha någon som är god på att komma det fra sig på en god måte till en som går i 6:e klassen. Ikke sant? Så det är sånn och det är gjort i samråd med skolan. Så det är inte akkurat det finns inte vara det samma 5 till 8 som Lindarskóli gör eller grundskolan i Vestmannaeyjar. Så det kan vara lite forskjell. Som 1 år så sa Einar Timma som är rektor i Vestmannaeyjar, så Hermundur, nu ska vi ha golf. Nu har jag fått en lärare som är väldigt god i golf och han ska ha golf som en möjlighet i lidenskapstimmen. Vad kallte du det? Golf. Golf? Och spela golf, ja. Och väldigt mycket idrottskultur i Vestmannaeyjar. Det är egentligen fiskelandsby, fiskeområde, fiskeøy. Och väldigt god idrott, både handball, fotboll och så är golf. Jag fann flottaste golfbanan på Island. Okej. Och så det är många som föräldrar som driver med golf. Och då var det en som kunde komma in som lärare som var expert och golflärare. Och han kunde gärna tänka sig att ha en lidenskapstimme i golf. Så det var väldigt populärt. Morsomt. Så nu blir det den nästa golfspillerne kommer från Island. Ja, sannsynligvis. Ja, så bra. Nej, alltså jag tänker ju på också detta med att jeg har vært litt sånn opptatt av steinalderkunst jeg en stund da, og jeg ser jo at dette med å drive med kunst, musikk, billedkunst, det har vært med oss i 10 000 av år. Så jeg tror det at, og det å la barn få lov å utfolde seg jevnlig på det, er et naturlig behov rett og slett da.
Ja. Det noe vi har med oss da. Ja. Men så det en annen ting som vi ikke drev med i steinalderen i tillegg til lesing, og det jo matte da. Ja. Og det jeg skjønte, dere har ikke noe særlig matte første året, men dere begynner med det matte andre året. Ja, mattan klart, hun forlønns undervist med sammen med lesinga, men hun ikke med i øvings- eller treningstimen etterløs. Det først og fremst viktig å oppnå knäcka lesekoden första året, men vi ska också jobba oss mot matta. Men mattan där, och det har två väldigt goda folk med mig, han rektorn Einar och en som heter Helga som det utdanningschef i Vestmannaeyjar. De begge to mattalærere, og de hjelper meg med å sette opp hva skal de kunne til første klasse, vi kaller det varða, ikke sant? Varða på veien. Ja. Hva varða 1, hva varða 2, 3, 4 og 5. Nå har vi utviklet 5 varðir på veien i første 5. klasse. Og ennå ikke tekstoppgaver i matematikken, fordi vi skal sørge for alle, nesten alle kan lese før vi starter med tekstoppgaver. Så det grunnleggende matematikk, grunnleggende ting som pluss og minus og deling og gange som de første 5 årene. Så det, og da har vi også sett at den gruppen vår tross at det ikke så mye vekt på, ikke noe ekstra vekt på matematikk sånn sett, annet enn at bare alle skal få riktig utfordring på samme måte, jobbe med utrolig ferdighetsnivå, at de en av de beste i Vestmannaeyjar de siste 10 årene, at gruppen de beste skårene i 3. klasse på en prøve som var brukt i 10 år nå for de 3. klassingene i Vestmannaeyjar. Så det i gruppa nummer 2 rett under det gruppa som var på høyeste nivå. Så de likevel har klart å utvikle matten på en veldig fin måte. Og som jeg sier, vanligvis det tekstoppgaver straks i 2. klasse på Island, men her har vi ingen tekstoppgaver fordi vi vet vanligvis det 40% som ikke kan lese i 2. klasse. Ja, det her jo noe jeg også har kritisert veldig i norsk matteopplæring. Altså jeg har sett litt gjennom 1. klasse mattebøkene, og de til og med fulle av tekst i 1. klasse. Ja. Der tenker jeg vi gjør en kjempestor tabbe i å forvirre barna våre unødig i den tidlige alderen. Så det håper jeg forandrer seg her også. Nå hørte jeg at et stort forlag skal endre designen på sine mattebøker nå. Ja, bra. Og jeg har kritisert akkurat det verket mye, så kanskje det har hjulpet litt. Ja, veldig bra. Men så matten, den jobber dere, men den kommer da inn i øvingstimen også i 2. trinn da. Ja. Da kan man få hjelp til begge deler. Har dere spesialpedagog i matte også da? Ja, da har vi spesialpedagogen som hun behersker både matte og lesing, og hun hjelper dem i de begge 2 fagene. Ja. Og da får de da ekstra øving og repetisjon på de tingene, og alltid med riktig utfordring det målet hele veien, og det tok tid for lærerne å forstå det, og jeg prøver å bytte, som folk som bytte, skal vi ikke ha noen tekstoppgaver? Nei. Og for å forstå det, hvordan kan vi ha tekstoppgaver i matematikk når 40% kan ikke lese? Og efter hvert så skjønner jeg at det riktig, Hermundur. Det kanskje ikke riktig gjort mot disse barna som ikke klarer det å lese. Og det har jeg også vært veldig opptatt av at jobbe bevisst med lesinga, fordi lesing så viktig for alle andre fag. For eksempel med naturfaget og det med samfunnsfag og alt det, hvis vi ikke kan lese det helt i opplysning du trenger, da sliter vi. Og jeg tenker bare Island, 40% sliter helt fra 3. klassen ser vi i våre studier opp til PISA, sen fra 3. til 10. klasse i Norge har vi første dataene i 5. klasse, og da ser vi 30% sliter, og det samme antallet i PISA. Så 30-40% av barna har vanskelig med å tilegne seg andre typer kunnskap. Hvis de ikke kan lese. Ja. Ja. Og da tenker jeg liksom at hvordan da har dere da, kommer da enda flere fag inn på 3. trinn da, i forhold til engelsk og historie og den type fag? Når det dere introduserer barna for dem? Ja, det har jeg egentlig, fordi jeg veldig opptatt av at naturfag kommer så inn litt inn i 2. og så 3. klassen, og så får de da se hva de har tid til før lunsj, men det kommer ikke inn i øvingstimen, og da det grunnleggende ferdighetene, så det tar de inn sånn after hvert. Kanskje litt i 3. samfunnsfag, og så 4. klasse kommer kanskje engelsk inn og kanskje andre fag også, men jeg lar det litt være opp til de som styrer hvert trinn. Jeg mest opptatt av disse grunnleggende ferdigheter, og så får vi ta det inn after hvert når vi har nådd det nivået det som vi ønsker,
där kan de börja ta det mera in så att de i alla fall sörja för att de kan läsa det samfundsfaget som de får, eller naturfagsböckerna, inte sant? Så jag tror det är riktig progression och det är helt enig med han ena rektor och hon också rektor för andra skolan i Västmanland och hon som utbildningschef helt enig med den typen av tillnärmning. Att tillägna oss det grundläggande färdigheten först och så bygger vi vidare runt dem när vi har uppnått dem. Det är mycket lättare för alla barn. Det jo mye lettere å lære andre ting også. Når du kan lese, så du... Det eneste jeg tenker at det mange som snakker om at det viktig å starte tidlig med et andre språk, da, sånn som engelsk, fordi man veldig mottagelig for språk når man liten. Men det går greit å vente med engelsk. Ja, så att vi väntar i alla fall med det såna formellt sett väntar vi med det i alla fall att det är inte del av våres upplägg som vi lägger mest på. Nei. Men det är upp till skolan om när de tar det in och när de startar med det. Men det kanske kan vara lite engelsk på alla de andra tredje klassen. Men det är klart att vi ska in i engelsk så måste du göra skicklig också skicklig upplevelse det så du behärskar det faget också. Men hvis vi da ser litt på i Norge da, hvis vi går nå inn til Norge og tenker på, her det jo også veldig mange barn som sliter både med lesing og med matematikk. Hva tenker du de viktigste årsakene til det? Nej, jag tror att hvis du tänker på lesopplæringa, for eksempel, da mangler vi ännu mer fokus på det vill säga lidmetoden. Att vi startar med att lära alla ska kunna bokstavlid och kunna knäcka läsekoden och då har vi funnit ut med forskning att i samarbete med Greta Ofterland att du må kunna 19 bokstäver plus minus 5 både lidet och navnet till att knäcka läsekoden. Och det menar jag må vara absolut viktigaste som vi gör det första året i barneskolen att sörja för att de barna får knäckt läsekoden. Och då må vi ha den fokusen. Och vi vet att den metodik som vi brukar och den bokstavtester som vi brukar som utgangspunkt till att kunna följa upp och se hur statusen där kan vi följa nöje att hur många bokstäver lite du kan. Och med en gång du kommer upp i cirka 19 så klarar du att knäcka läsekoden, klarar att läsa. Så det helt otroligt aktiva såte och det är såna olika grupper så ser vi att det kommer igen då, den typen av resultater. Akkurat det samme understreket Clara Furuberg som var her for noen uker siden, og at spesielt denne systematikken da, i å jobbe med lydbokstav. Men lesesenteret vårt i Stavanger, vårt nasjonale senter, de anbefaler jo noe annet. De anbefaler balansert leseopplæring, hvor man skal samtidig jobbe med hele ord og setninger. Hva tenker du om det? Nej, jag menar att det kan komma efterpå. När du har knackt, du klarar den så vi kallar det avkodinga och du har fått viss läseflyt, då kan vi ta nästa steg om man kanske läsa och få mera vanskligare ord och texter. Men det är nöt till att få det att du upplever riktig utfordring. Någon barn kan säkert göra det när de har knäckt läskoden, kan läsa, de kan få de mera texterna och de orden. Men vi vet också att forskning i USA visar nu att en balans literacy klarar inte att lära 40% att läsa. Hon som är författaren och hon bak det, hon har bett undskyldning för det. Ja. Den stora, som var ganska stor i USA, hon som startade balans literacy. Så vi må... Altså balansert leseopplæring, det kaller man det når man driver med hele ord og setninger, samtidig som man driver med lydbokstav. Ja. Hon sa klart vi skulle starta med lyd och bokstav. Och det vi så ser på Stanislav till henne och Heikki Littinen så anbefaller de det och det de två främsta i världen på läsopplärning. Så jag syns att vi ska höra på dem. Och det som har kännetecknat vårt projekt på Island, vi har hört på dessa stora, starka teoretikerna som bygger sin teori på empirisk forskning. Och det viktigaste för det också i skolan som vi gör i andra fag som vi tänker på hälsa och andra fag, så är det väldigt viktigt att du har god forskning bak som vi håller på med. Och vi må komma dit hen också, speciellt snackar om att 30% av barnen sliter med läseuppläring i Norge efter 10 år i grundskolan, det skulle vara 7%. 7%. Ja, så du ser att det är 3-10% som har fått mangelfull uppläring. Så också en viktig del i projekt på Island, det är 2 viktiga ting som jag inte nämnt. Där målet är att lyfta alla barn i skolan. Vi vet i Norge är det 30% av föräldrar som inte hjälper barnen sin med skolan. Så föräldrarna som inte. Och jag tror det har tallet kanske högre på Island.
de barna må få hjälp i skolen. Det är det allra viktigaste. Vi kan göra det också. Och där snackar vi om uppföljningar. Och det är kanske stickord, det är riktiga utfordringar och uppföljning. Se hvor landet ligger nu, hvor du nu, hvordan går med dig nu. Du klar til at læse denne boka her, flott. Hvordan læser du det? Høre på han læse det barnet. Og så kan du ta næste utfordring, næste bok som lidt vanskeligere. Så har vi også en anden ting som jeg nevnte ikke i sted på Island. Det at første dag jobber vi med motivationsfaktorer. Ja. Det vil sige, vi har i første 3 årene 21 motivationsfaktor per måned. Så 27 første 3 årene, 27 konstruktionsjobber med. Vi starter med væksttankesett. Altså Første måned. lærende tankesett, ja. Til at få barna til at forstå det. Ja. At forstå at de har muligheter for vækst. Hvis du jobber bra med de tingene som du ønsker at bli bedre på. Så alle har mulighet til vækst. Det hamrer vi inn for barna, og selvfølgelig også lærerne, ikke sant? De måtte ha litt opplæring på dette her. For de skal ha tro på barna igjen. Ja. Så de må være i væksttankesett som lærere og kunne påvirke barna på den måten. Vi har også hatt foreldre for foreldrene til å la dem forstå viktigheten av lærende tankesett. Så det starter vi med. Ja, allerede i første klasse. Alle i første klassen. 1. september tar vi det inn. Ja. Så tar vi pågangsmot, som er det stå på over tid. Ja. Og det får de straks inn til å bli gode nok, til å kunne utvikle seg ut fra sitt nivå, så må man jobbe bra. Ja. Ikke sant? Og det kan det være gå litt opp og ned, men hvis du står på, så blir det bedre, ikke sant? Og få det inn tidlig veldig viktig. Og så kommer for eksempel medfølelse, ikke sant? Vi starter med det tidlig, og følelsen av at både være glad i seg selv, tenke, snakke positivt til seg selv, og være like god mot deg som du mot de beste venner, og han dårlig at de forstår det, hva medfølelse er. Og så går vi videre og videre, så går vi selvfølgelig i motbegrepet, og vi går i fellesskap, det tilhøre, og så bare videre. Vi er 27 begreper. 27 sånne mer psykologiske mekanismer dere snakker om, og begreper. Ja. Det er jo kjempespennende, så dere jobber også med å på en måte utvikle, kan si, hele personen da. Ja. Ikke bare faget, men både faglighet, kunstnerisk og psykologisk. Ja, det som vi snakker kanskje om, som vi jobber også mot i Norge, og da snakker om robust ungdom. Vi snakker om robuste barn her. Har dette mye til felles med det barneskoleprogrammet Motbevegelsen i Norge nå jobber med? Er det likt? Ja, det er at den motivasjonsfaktordelen er veldig nærknyttet mot det som de holder på med der. Så det synes vi er veldig flott å få flere som jobber mot det. Fordi det som vi har sett i forhold til mitt 32 års yrke i akademika, og jobber med ferdighetsutvikling hele tiden, sosiale ferdigheter, det er også ferdigheter. De må også øves. Som Steinar Krogstad, vår ledende folkehelseekspert i Norge, han sier vi kan jobbe med disse positive tankene. Vi kan jobbe med å tenke jeg er dyktig, jeg er god. Det må du hamre inn på det, for da begynner hjernen å tenke på det måten. Så det er sånn positiv selvtolket, snakke positivt selv er veldig, veldig viktig. For hjernen kan også øves på det, som å øve styrketrening og andre ting. Så vi kan også, det jobber vi med bevisst fra første klasse. Vi er veldig, veldig fornøyde, og vi har nå også utviklet, vi har skrevet 7 artikler som er publisert i prosjektet på disse 5 årene, og 3 er i review, med disse folka i Vestmanøy, som var tidligere lærer, som Svava har vært lærer i 40 år, og plutselig med på 5 artikler, sammen med han utdanningssjefen og han Einar, som er rektor, at de er med på artikler, og de har hatt signifikant bidra inn i artiklene, både med testutvikling og andre ting. Vi har utviklet 14 tester, enkle kartleggingsprøver, både i matte og lesinga og kreativ skriv, skapade skriv, og også for trivsel og trygghet, og det med hvordan liker du, hvordan går det i fagene. Så 14 sånn, og så også for lidenskap, 1.-7. klasse, grovt mindset, 1.-7. klasse, kreativitet, 1.-7. klasse, og det med væksttankesett, 1.-7. klasse.
Så alt dette kan dere også nå måle underveis. måle, ja. Ja, det Så derfor- kjempespennende. Ja. Men hva hvis jeg nå sier, jeg vil ha en sånn skole i Norge? Hva gjør jeg da? Nei, da må du ta kontakt med oss. Da. Vi har allerede Facebook-sida som heter Tenn Gnisten, og jeg på Universitetet i Trondheim og tar gjerne imot henvendelser og kan ta prøve. De har også gjort handbok på Island for 1. til 3. klasse, og det er noe lett å oversette den. Ja. Det er alt som vi gjør i 1. til 3. klasse. Hele opplegget, alle metoder som er testkartleggingsprøven, alt er der. Og så er vi nå holder på å utvikle 4. til 6. Vi har 1 år igjen til vi kan utvikle de 2, så vi klarer at etter neste år kan vi tilby da 1. til 3. klasse og 4. til 6. klasse. Det er opplegget. Det er helt fantastisk. Så det her må jeg jo bare få til. Ja, vi er veldig glade hvis noen, og det er alle nå har vi begynt å snakke litt om dette prosjektet nå, og det hører litt om Gemini.no har skrevet noe om det her, ikke sant, og da ser vi at det er økende interesse fra fagmiljøer og noen skoler tar kontakt, så det er økende, men da måtte kommunene bestemme seg for det, sammen med selvfølgelig rektoratet og de lederne. Her har vi forbedringspotensial, og det er det som vi må kanskje, jeg håper at med å bruke denne som jeg sier, fremste vitenskapen mot barn og ungdom kan vi løfte flere, så flere får muligheter til å gjøre det som de ønsker å gjøre senere i livet. Og jeg er så opptatt av at, og straks i barnehagen kan vi også begynne å jobbe med, ikke lese, jeg vil ikke bare jobbe med sosiale ferdigheter, det med fysisk aktivitet og det med språkutvikling og skjønne ord og alt det er veldig, veldig viktig hele veien da. Så vi har masse muligheter å tenke, komme oss i det veksttankesettet, og jeg håper at både foreldre og skoler og lærere og andre kan komme i det veksttankesettet. Ja, det her håper jeg kan spre seg videre. Nå har dere gjort et solid grunnarbeid som er vitenskapelig dokumentert, så det burde absolutt fortjene å bli spredd videre. Nå vet vi at foreldre og lærere kan gå inn på Facebook-gruppen Tenn Gnisten og registrere seg der og ta kontakt hvis de vil vite mer. Og jeg tror kanskje vi skal runde av her nå ganske snart. Men før jeg gjør det, så har jeg lyst til å stille deg et spørsmål til slutt. Hva er det viktigste du har lært når det gjelder barn og barns utvikling i alle disse årene som du mener alle foreldre må vite om? Ja, ikke sant, det som jeg var kjent med teorien til Csikszentmihalyi i 1989, den flytteorien. Flow-teorien, ja. Kjent, utrolig viktig teori. Og så er jeg kjent med Eriksson sin teori i 95, det vil si at det med fokuset, trening og oppfølging. Og det som jeg er så opptatt av, som Eriksson sier, det er de 2 som jeg synes er det viktigste. Det som han sier, hvis du ser på det som er sånn nybeginner og det som blir ekspert, du kan ta egentlig alle typer ferdigheter og se, hvor er jeg på den linja? Og så kan du se på, du kan bli bedre. Det er så positiv syn i Eriksson sin teori, som bygges også på empiri, at du alle kan bli bedre i det ferdigheten, kunnskapsgrunnlaget som du ønsker å bli bedre på. Og så hvis du tar Csikszentmihalyi, vi må arbeide med at alle barn og ungdommer får oppleve riktig utfordring i forhold til sitt ferdighetsnivå. Og da får de denne mestringa og mestringstro og følelsen jeg kan. Og det er kanskje det viktige som vi gjør, at prøve å finne hvor ligger utgangspunktet for den eleven, og prøve, eller barnet, og se, her kan vi jobbe. Og jeg bare sånn, til slutt så har jeg et barnebarn som er 4,5 nå, Åse, og vi er alle, jeg og datteren min, som er mora, jobbet med som vi kaller challenges for hun. Hun kaller challenges. Ikke, fordi, utfordringer, challenges. Fordi vi bodde i England i en periode, og da var datteren min, som er mora til Åse, da var hun 5-6 år gammel. Da hun hadde ikke så mange venner, da var jeg nyflyttet til England, så da måtte jeg ha challenges, så nesten hver dag. Og da gjør jeg oppgaver for barnet som passer akkurat for hennes vanskelighetsgrad, og så løser hun det, og jeg er med henne og hjelper henne litt når det trengs hjelp da. Og nå kommer Ausi besøk til meg, ikke sant, og kanskje overnetta med meg og mormor og sånn, og da sier hun alltaf,
Avi, det morfar, kan du göra challenge idag? Och så, ja, det ska vi göra. Så jobbar vi samman och det syns det, och det har vi också idéer om, hvis någon vill höra det, för det är otroligt enkelt och väldigt aktivt att skapa det samvere med barnet. Så vi har också möjlighet till att skapa det goda samvere och jobba vi som föräldrar med barnet till att ge dem ett löft, kanske i det område som vi önskar ge dem löft på, och de syns det aktivt. De upplever mestring, sant? Och det som vi ender med sånn prikk og sånt, at det kan være vanskelig og ikke vanskelig med hvor mange tall du bruker. Og det ender det med noe som de skal tegne til slutt, og det er veldig spennende å se hva det er. Bare trekke strek fra prikk til prikk. Ja, sånne og for oppgaver. eksempel, hvis det ender med en dragebild, ikke sant, så utrolig spennende, ikke sant, dragen, det kan være hesten og noe sånt, så det synes jeg også sånn, vi kan også være med å skape disse utfordringene for barna. Og der kan man jo få hjelp av forskjellige sånne bøker også, som har masse sånne oppgaver. Det finnes mye av det, bare til og med på dagligvarebutikken finnes sånne bøker. Så, men det å få utfordringer tilpasset nivå, og lære dem at vi må øve i tillegg, det er nøkkelen da. Absolutt nøkkel. For all utvikling. Men da tror jeg vi runder av her, og så sier jeg tusen takk for at du ville komme hele veien fra Trondheim. Takk for invitasjonen.